Verkfallsfölkje kort i atter til Larvikar, og ta var en postbilor kommende av ferjelevene. Grumpus skal ikke få. Ja, hva skal ikke få? Du tar litt kjøy inn i Estren, hva skal ikke? Grumpus. Hei, for Norge. Norge, ja, til Norge vil du heller ikke få. Ta vidt han ikke kunne få, så skulle det heller ikke. Rumpelene er en særlig pizza. Hey, cause all we hear is Ghost Rider sung by Vaughn Monroe. Politiet lesser og lasser ikke bilen her. Nå er det halte flottningsleder opp.